Dag 4 på Camino Santiago. Klokka har nu rundet 7, og vi har frokost om cirka en halv time. På grunn av covid så må vi bestille tid i frokostsalen, fordi at de ikke kan ha så mange samtidig. Og vi har nu frokost 7:30. Hittil har det vært 3 fantastiske dager. I går var litt vel varmt, men likevel en fantastisk dag. Hittil har det gått smertefritt, føttene har vært fine, og formen har vært fin. Selvfølgelig litt trøtt på morgenen, man skulle gjerne ha ligget litt lengre. Men med en gang man får på seg klærne og kommer ut, så er det utrolig fint å gå. Det slår meg hele tiden hvor flott naturen er her, og hvor fint det er her. Så nå er det bare å gjøre de siste rutinene. Det blir en fast rutine når du går. Man står opp, kler på seg, pakker ned. På grunn av at vi tar med mye kamerautstyr, så har vi bestilt transport av bagasjen. Så innen klokka 8 hver morgen, så må vi ha pakket ferdig og satt bagasjen vår i resepsjon. Så når vi kommer frem til neste bestemmelsessted, så står bagasjen og venter på oss der. Det gjør også selvfølgelig at det blir litt lettere å gå, man slipper å bære veldig tungt, og det er spesielt fint nå når det er så varmt som det er. The luggage is put in place at the reception, and we follow the main street through Puente La Reina, before we go through the old city gate and over the bridge that has given the city its name. Today's stage is almost 23 kilometers. And we walked together the first stretch of 4 kilometers to Maneru. Today's Bible verse is from the book of Psalms. I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my eye upon you. An appropriate verse when you are on a pilgrimage. Strekningen mellom Puente La Reina og Estella starter med noen av de hardeste stigningene på hele Caminoen. Det er jo sånn at på Camino Santiago og de fleste plassene rundt her, så ligger jo alle byene på bakketopper. Her er jo gamle byer som har ligget siden middelalderen, og da var noe med det viktigste for de som bygde byen, legg den på en topp sånn at det var lett å forsvare byen. Så veldig mange etapper på Camino Santiago, veldig mange dager, starter med at du går ned fra byen, og når du kommer frem til byen, så går du opp igjen. Så det er mye opp og ned når du skal inn og ut av de ulike byene. Suddenly something unexpected happens. We are stopped by Guarda Civil, the local police. But there was nothing to fear. Since we were in the middle of a pandemic, they stop pilgrims and inform about infection control and what to do if you get sick. And afterwards we took pictures of each other. Da har vi gått noen kilometer videre fra Maneru. Der fikk vi et hyggelig møte med Guarda Civil, det lokale politiet. De stoppet oss, de tok bilder av oss og spurte oss spørsmål og registrerte oss. Så fikk vi en sånn fin brosjyre, sånn som dere ser her, med telefonnummer og alt vi trengte hvis vi skulle bli syk, eller hvis noe
annet skulle skje oss mens vi her på pilgrimsvandringen. Vi fikk også tatt noen hyggelige bilder sammen med dem. I dag også veldig, veldig varmt. Vi nærmer oss snart 26-27 grader, og sola enda ikke på sitt høyeste, og temperaturen blir nok enda å stige litt. Vi har vel 12 kilometer igjen til Estella, som dagens mål. The Camino often takes unexpected ways, and sometimes, as here, the way goes right through buildings. Then there is often an opportunity to get a stamp in the credential. Much of today's stage goes next to the motorway, and we can hear the sound of cars passing in the distance. I like the road and remember when I went here in 2012, someone had used the hill on the other side to draw this world map, a symbol that the whole world is gathered on the Camino. The landscape is beautiful, but hot and dry. Sometimes we cross the road on bridges built for the pilgrims. Unfortunately, one of the places I was looking forward to was a sad sight. Last time I walked past, this place was bustling with life, and the atmosphere was magical. You could get something to drink and fresh fruit. Some had created and operated an oasis for pilgrims. I hope the place can be brought back to life again. Hello. Hola. How are you? I'm fine today. Very hot today? No, it's perfect. The weather is perfect to me. It's okay. Where are you from? From France, France. near Dijon. Okay. You know? No. No. It's at the middle east of France. Okay. Will you walk all the way to Santiago? Yes. Yeah. I hope. Yeah, we hope as well. If my leg and my foot are okay. Yeah. Is your leg and foot okay now? Yes. Yeah. Yes. For the end of July, Okay. It's the same I with us. think. Yeah. Okay. Buen camino. Thank you very much. Have a nice day. Have a nice day. Buen camino. Buen camino. Bye. Ja, alt OK. Ja, alt OK. Ja. I eftermiddag skal vi spille fodbold. Ja, i ettermiddag det Ej, klokken 9. Danmark. Så først i aften, men de har optaget klokken 9
Jeg mener klokken 9 Er det først klokken 9? Nej, jeg kan ikke huske. Ja. Danmark og Tjekkiet. Jeg satt jo i går og så på Spania som gikk videre på straffespark. Og spanjolene satt jo bak, de var jo helt gal. Ja. Vi så det også. Vi sammen med nogle spanier. Ja, men og sad og fik en øl. Da får vi Danmark og Spania i finalen. Ja, og der vinder Danmark jo. Ja. Akkurat samme som de slo Tyskland i 92. Ja. Men jeg synes, det var lidt synd. Jeg synes, det er synd, at de skulle ud i det der straffespark. Ja. Jeg synes, det er så tilfældigt, men sådan er det. Ja. Det er spillets regler. Ja, sådan er reglerne. Ja. Hvordan har I det? Bra. Veldig varmt. Ja. Men ikke så varmt som i går. Nei. Endnu. Ennå, ja. Det var jo 30 grader når vi kom inn til Puente i går. Ja. 35. 35, ja. Men vi nåede ikke til Puente. Nei. Vi tog 5 kilometer før, 6 kilometer før. Der stoppede vi. Ja. Det var vi nødt til. Jeg kunne ikke mere. Ja, vi ses kanskje på nytt igjen. Ha det godt. Ha det bra. We walk towards Estella. Estella has a population of about 4,000 people and was a planned town built on the former village of Lizarra. Lizarra is Basque for ash, due to the abundance of ash trees around the river Ega. In 1090, King Sancho Ramirez did a small change to the Camino de Santiago. The Camino was diverted to encourage settlement in the new town of Estella. The town has an interesting history. In its early days, Estella in many ways reflects the medieval Europe as a whole. The town was formed but then quickly divided itself into 3 distinct areas: San Pedro, San Juan and San Miguel. Within the districts, the French and Jews lived apart from the native Navarrese. They often built walls between the districts, and the town has a history of conflicts. The Church of San Pedro de la Rua is a 12th century fortified Romanesque church, which was located in the original French area. Within the church is a fragment of the True Cross and a bone of San Andres. For such a small compact town, Estella has an overwhelming amount of sights to see. All of them were built due to the Camino passing through the town. If you need a day of rest, Estella is a great choice. This stage goes through large cornfields, and if you walk at the right time of year, you will see the farmers working on these huge machines. We enter Estella and pass several historic buildings. The Camino passes through the old town and past the historic church of San Pedro de la Rua, which unfortunately was not open when we were there. Da har vi avsluttet vandringen på dag 4, og vi er kommet frem til Estella. Nå har vi fått oss en nydelig dusj, hvilt litt, og vi har tatt oss ned til torget i byen. Forhåpentligvis kan vi nå få oss en god middag her. Vet du hva du har kjøpt nå? Aner ikke. Jeg skal prøve å smake det her. Viktig å smake på lokale retter.
Häftigt. ¿Cuánto cuesta? 7. A la María le suelo venir, pero por no decirle una mona a un árbol y nos vamos agarrando uno a otro hasta que la última monita pueda coger la vida. Con las manos. ¿Eso? Ah, vale. Entonces uno de los monos más fuertes se agarró a una rana. In the next episode, we walk from Estella to Los Arcos. On the way, we visit the famous wine fountain in Irache. See you next week.